Jeg vil støtte et parti som tør å kjempe for de viktige verdisakene, som kampen mot menneskehandel. Jeg synes det modig å sette solidaritetssaker så tydelig på agendaen. Det helt avgjørende å kunne se hvert enkelt menneske for å klare å gi god omsorg og god helsehjelp. Vi her i Norge har et ansvar for å hjelpe mennesker som på flukt. Jeg stemmer på KrF fordi jeg opplever at deres politikk den mest nestekjærlige. Familie og menneskeverd viktig for meg og for KrF. Jeg utrolig stolt av å være leder i KrF og alle de viktige sakene som vi kjemper for. Du kan utgjøre en forskjell. Bli medlem. Du kan utgjøre en forskjell. Bli medlem. Du kan utgjøre en forskjell. Bli medlem.